Jeg skal ikke prøve å gi noen definisjon på hva tid er. For det første så er det altfor vanskelig, og for det andre så er det egentlig ingen som vet hva tid er. Så det holder jeg meg langt unna. Jeg vil heller snakke litt om hvordan tid er blitt målt opp igjennom. Og det har jo vært viktig å finne en måte å måle tida så nøye som en kunne ha klart. Og en slags mekanisme som Arkimedes lagde, det var en slags vannklokke. Og den fungerte ved at, så utgangspunktet er egentlig en beholder med vann. Og i bunnen så er det et rør som, med et lite hull som det renner eller drypper vann ut av. Og så kan en da merke av på den beholderen hvor lang tid det tar før det har kommet ned en viss avstand. Ulempen med den måten er at hvis en kun ser på den biten av tegningen ned til venstre hjørne her, så en kun har en sånn en beholder, en åpen beholder med et hull i bunnen, så vil vannet renne senere og senere. Så det er ikke så nøyaktig den måten å måle på. Så det Arkimedes gjorde, det var at han lagde en ventil som var koblet til en annen beholder med vann. Så du har noe som flyter her, en flottør som er koblet opp til et display. Du kan gjerne ha en pil der som peker på et klokkeslett. Og så har du vann her som er koblet til et rør som faller ved hjelp av tyngdekraften. Det er vannet inni her. Så møter det spissen på en slags, jeg kan tenke det som en slags korkbit som står opp her og presser sånn at vannet stoppes. Og den korkbiten den blir presset opp av det vannet som er nede i den beholderen under. Og når vannet drypper litt ut, så vil korkbiten, da vil den falle litt grann ned, og så vil den slippe noe av det vannet som er der, ned i beholderen her, og det vil igjen føre til at korkbiten presses opp. Det vil si det skjer kontinuerlig, sånn at den korkbiten ligger så vidt og presser opp hele tiden. Men det som er poenget med denne ventilen er at nivået på vannet her holdes konstant. Og det vil si at denne flottøren den vil ha en konstant hastighet nedover, mens det øvre kammeret med vann minker. Så en måte å dele opp tida på, sånn tradisjonelt, er at en har tatt utgangspunkt i døgnet, eller kanskje i årstidene, hvis en tar den mest grove måten å måle tid på. Så et år, det er rett og slett at jordkloden tar seg en tur rundt sola, en gang. Og det neste nivået en kan snakke om, det er en måned. Det er cirka det samme som en tolvtedel av et år. Altså en måned fra måned til måned er ikke like mange dager. Men vi har 12 måneder i året, så en måned er cirka en tolvtedel av et år. Neste er uke, som de fleste vet er 20 dager. En dag er 24 timer. En time, det er 60 minutter. Og ett minutt, det er 60 sekunder. Og så kan den jo selvfølgelig dele sekundet inn i tidelsekunder eller hundredelsekunder. Og ja, det her er jo noe de fleste vet fra før, selvfølgelig. Men, og den definisjonen er veldig grei og brukbar i dagliglivet. Men i fysikken, hvis vi skal måle noe, eller bruke en målenhet for tid, så, og en skal måle veldig, veldig, veldig nøye, så trenger en litt mer god definisjon av hvor mye ett sekund er som en målenhet. En grunnleggende målenhet i fysikk, det er ett sekund. Og måten ett sekund er definert på i moderne fysikk, det er
med utgangspunkt i det her, sånn at dette systemet fortsatt funker, men det er en presisering som gjør at en kan bruke det i avansert fysikk. Og den definisjonen fra fysikk baserer seg på teorier som jeg egentlig ikke kan noen ting om, så jeg kommer bare til å lese fra Wikipedia. Her står det at siden 1967 er ett sekund definert som varigheten av 9.192.631.770 perioder av strålingen som svarer til overgangen mellom de to hyperfine nivåene av grunntilstanden til cesium-133-atomet ved 0 grader Kelvin. Jeg aner ikke hva de holder på med, men jeg skjønner hva tankegangen er. Tankegangen er at de vil definere noe som er uhyre presist, og fordelen med å definere noe på den måten her er at hvis noen skal undersøke eller på en måte gjenskape et sekund, så kan de bruke den definisjonen og lage noen maskiner som måler det her cesiumatomet for å få på en måte en slags standardsekund som de kan bruke i eksperimenter hvor som helst. Så la meg skrive oppsummeringen av denne definisjonen. Ja, nå fikk jeg litt dårlig plass her. Skal vi se. Ja, jeg skriver det sånn, jeg. Det er ikke så veldig nøye akkurat her. Men når en først har bestemt seg for en sånn en veldig, veldig presis definisjon av et sekund, så er det det som er egentlig utgangspunktet for all annen tidsregning. Men det fører til et nytt problem, fordi som kanskje noen vet, så er det noe vi kaller for skuddår, som tar hensyn til at denne kalenderen som vi bruker, den trenger noen sånne ekstra dager, histen og pisten, og det hender at det er 29 dager i februar, i stedet for 28. Og der er regelen at hvert fjerde år er det skuddår, unntatt hvert 100 år, eller hver gang årstallet er delelig med 100, med mindre det er delelig med 400 igjen. Og ja, det som har med denne måten å definere sekunder på, så prestist, har ikke egentlig noe med skuddår å gjøre, men dette sekundet har noe å gjøre med skuddsekund å gjøre. Skuddår, det rydder opp i sånn vanlig kalenderbruk, men vi trenger faktisk noe som kalles for skuddsekund. Det er et internasjonalt organ som regulerer hvor mye klokka skal være. Og av og til så må de i tillegg til det her med skuddår, så må de innføre et skuddsekund av og til. Fordi det er faktisk sånn at jordkloden, den roterer egentlig senere og senere, etter hvert som tida går, på grunn av verdenshavene, hovedsakelig, de fører til at jordkloden bremses opp, eller rotasjonen bremses opp. Det som er litt gøy å se, det er, jeg har lagt inn noe på bånden her, en graf som viser hvor mye sekundene har forskjøvet seg i forhold til det som vi ønsker den skal være. Vi har liksom null, eller grunnstillingen for sekundene her, og på grunn av oppbremsningen av jordkloden, så ser vi at, vi ser fra toppen her, så ser vi at kurven går nedover. Jorda bremser opp, så vi mister fra pluss 0,55 sekunder i året, ned til minus 0,6 sekunder. Så, nei, det er vel ikke i året, er det det da? Det ser ut som fra cirka juli i 1985 til cirka januar i 1988, så har sekundene forskjøvet seg fra pluss 0,55 til minus 0,6.
fordi jordrotasjonen går senere og senere. Men vi ser at grafen den hopper opp av og til. Den går nedover, og så hopper den opp. Hver gang den hopper opp, så er det akkurat et sekund. Og det er den reguleringen som skjer internasjonalt. De bestemmer seg for at, ok, her så har sekundene forskjøvet seg for mye i forhold til jordrotasjonen. Så vi setter inn et skudd, et skuddsekund, som kommer av og til. Men i fysikk så er det som vi må huske på med tid, er at som regel når vi regner på oppgaver i fysikk, så prøver vi å bruke sekund mens vi regner. Det kan hende at oppgaveteksten står det oppgitt en hastighet, for eksempel i kilometer per time. Da bør den regnes om til sekunder. Og 1 kilometer per time, hvor mange meter i sekunder er det? Skal vi se. Det må bli 1000 meter, fordi det er 1000 meter i 1 kilometer, delt på 3600 sekunder. Så fordi 60 minutter ganger 60 sekunder, det blir 3600 sekunder. Så da får vi 0,2777 meter per sekund. Så vi ser at 1 kilometer per time, det er 0,2777 uendelig mange syvtall meter per sekund. Så det er tallet som står for meter per sekund, for samme hastighet i kilometer per time, det er mindre. Så vi kan godt sette opp en regneregel for å regne om mellom kilometer per time og meter per sekund. Kilometer per time, skal vi ha det om til meter per sekund, så skal vi dele på 3,6. Da får vi meter per sekund. Har vi meter per sekundtall, som vi skal ha til kilometer per time, så skal vi gange med 3,6.